Ja, nå står vi nede ved epidemisykehuset i Sandbakken, Volmo. Og dette har ikke bare vært epidemisykehus. Vi sier mange epidemier har det vært gjennom årene, men dette var jo også Elverums første sykehus. Ja, det er det første som vi kjenner til. Det er bygd, og det er bestemt ikke kalt epidemisykehuset. For det var da det dukket opp epidemier at det ble aktuelt. Men slik som jeg har forstått situasjonen, så var vel også dette det første sykehuset som tok imot tuberkuløse. Mm-hmm. Ellers var det jo difteri var jo en epidemi, ja, ikke bare en gang, men flere ganger. Og det skal av en feber, og det var vel også kolera av og til, dysenteriepidemi. Nå vet vi at dette epidemisykehuset nylig faktisk ble solgt, og vi kjenner jo ikke de nye eierne på epidemisykehuset, men vi får vel bare håpe at det blir restaurert opp igjen, og til en viss grad holdt i hevd sånn som det var opprinnelig. Ja, interiøret er sikkert forandret mange ganger allerede, men eksteriøret, det har vært slik så lenge jeg husker i hvert fall. Men jeg vet egentlig svært lite om hva det har gjennomgått opp gjennom tida, for det er jo fra forrige århundre. Så jeg vet ikke så mye mer om dette her sykehuset enn at det er Elverums eldste sykehus. Mm. Nå skal vi reise litt lenger opp i, eller opp i ned i det. Det blir litt vanskelig at det gjør med at vi har fartet både opp og ned her, men som jeg har sagt tidligere, vi skal jo prøve å få med oss mest mulig, og vi ser et hus, og så kjører vi bortom, og så ser vi hva vi finner. Men nå skal vi faktisk ta en tur videre bort, og så skal vi se på et hus som ikke er der. Så får vi se litt nærmere når vi kommer bort. Altså gamle Trysleveien, og det var jo der folk bodde som hadde tilknytning til festningen. Og det var jo festningen som var grunnlaget for leire, slik som vi gamle Elverumsåkninger oppfatter det. Altså vi sa nede i leire. Og her bodde da handverkere og befal fra festningen og så videre, og de hadde attåt sine stillinger i festningen, da, så hadde de et lite jordbruk med en gitt eller to, eller kanskje en ku. Og så hadde de en liten kornløkke, som det heter. Og her på oversiden her bodde da, etter det jeg har fått fortalt, den første bokbinderen som drev det yrket i Elverum. Han bodde i et lite hus som sto på veikanten her. Tomta er jo, kan jo være både her og der. Den er sagt, de stener også her, men det lå på, altså på sørsiden av veien da, for å si det slik. Altså på venstre side da vi går mot brannstasjonen. Oppunder, altså like nede for festningen som vi her står nå. Ja, omtrent rett nord for vanntårnet som vi står. Mm. Så hvis vi ser litt nøye etter her, så kan vi jo finne noen steiner oppi her også, som har en viss kvadratisk form, så det at det har vært noe menneskelig liv her en gang i tida, det er jo helt tydelig. Men dette var altså den første bokbinderen i Elverum. Ja, vi hadde jo et håndverkermiljø her som var forholdsvis allsidig. Vi hadde for eksempel to skreddere langs gata her, nærmest har vi skredder Ødegård som han levde jo da senere, forholdsvis ny tid. Han har sett bukser av meg jo, en gang i fortiden. Han er jo borte nå. Ja, med den kvaliteten som det var på skreddere den gang, så er vel de buksene fremdeles brukbare, kanskje?
Vi skal ikke gå inn på det, Volmo. Jeg vil bare ha en apropos der. Vi skal ta og kjøre litt lenger ned her, vi Volmo, og så skal vi se på et annet interessant sted lenger ned her. Ja, nå står vi faktisk nede i Trysilveien 16 ved Volmo, og på den ene siden her så bodde jo en gang en kar som het Ole Kjønsberg, og han har jo en litt spesiell historie. Ja, Tårnevår er jo et gammelt sted da. Det var jo forresten her det første formannskapsmøtet i Elverum kommune ble holdt i sin tid, altså 1840 en gang. Da han Ole Øvergaard ble verdt som ordfører, men det er en annen historie. Kjønsberg bodde her, og han var landhandler. Han drev også brennevinsutskjenking, så vidt jeg vet. Og han hadde travhester, og var travkjører og svært kar. Ja, jeg synes du nevnte også på at han var ute og kappkjørte litt med en trisselknut da. Det fortelles det at en gang han skulle at Kristiania, så råkte han på en trisselknut, og på en eller annen måte, det var vel nærmest sagt i gap som det, at han skulle se hvem som kom først. Men den som var først i Kristiania, det var en trisselknut. Så der tappte Kjønsberg. Han tappte kanskje oftere, men det er jo den gangen vi vet om det. Ja. Hvis vi ser over gata her, Volmo, så det som er Trysilveien 16, som jeg nevnte tidligere, der har det jo også vært en gammel husmannsplass. Ja, det er litt interessant. Der lå det en gammel husmannsplass som het Skjære. Og på Skjære var det smie, og den plassen der var slik at jorda tilhørte gårder, og huset tilhørte da den husmann. Og plassen ble kjøpt av en kar som egentlig var svensk. Han het Erik Olsson. Han var egentlig Erik Olsson Lom. Men det Lom, det indikerte at den var finne, og det likte han ikke noe særlig, så han kutte ut det. Men det som hendte videre, det var at skomaker Rask, Oluf Rask het han, som bodde i Lia, han kjøpte jorda som denne her skjæreplassen hadde brukt. Og dermed så måtte han flytte husene sine, han Erik Olsson, så han fikk da leid en plass som heter Damhagen, som lå omtrent der ved Frydenlund skole, og bygde opp etter plassen og smia der, og da tok han også med seg navnet, så de fleste tror at skjæret da lå der, men opprinnelig så lå det altså der som leiegården Stensby står nå i gamle Trysilveien 16. Ja, vi skal reise ned, og så skal vi se litt på den smia her nede. Hvis vi ser på, sier jeg, vi får jo bare tenke oss at den står der, for den er jo borte i dag. Men vi skal i hvert fall reise ned på der, og så får vi se hva som ligger rundt akkurat området der. Lytter vi godt nå, Volmo, så høres det faktisk ut som vi hører de gamle smielydene som jomer over terrenget her. Det er jo for å lure lytterne litt, men det var vel kanskje sånne låt her nede på smia. Nå er vi faktisk nede på en annen smie enn den du nevnte i sted. Kan du fortelle meg litt om den, Volmo? Ja, den tomta vi står på nå, det er den gamle smia som heter Dahl.
Jeg har ikke lykkes å finne ut hvor gammel jeg er. Jeg har en mistanke om at den er så gammel som selve garnisonsmia, men det vet jeg ikke. I hvert fall så vet jeg at i århundreskiftet så var smed Bay som opererte her. Han kom senere til å flytte seg lenger nord i leir og spesialiserte seg vel etter hvert som låsesmed, men han var her den gangen, hadde, altså den gangen i 1900, og da hadde han i hvert fall to læregutter. En fra Løten og en fra Åmot. Nå ser vi jo, nå står jo vi med utsikt rett mot bygget Yngvar Christensen her, og det er jo et lite søkke dette her i terrenget, men her lå det jo også noe annet spesielt fra gammelt da. Ja, vi har navnet her, Dammen og Lia. Og Lia bodde altså, vi skal nok rask da, som eide vel både Dammen og Lia. Dammen, det synes jeg er et litt artig navn, for det spiller på dette her med at de danske offisere, de likte ikke laksefisk, så de ville ha det de var vant til, altså karpefisk. Og det hadde de i spesialbygde dammer her i Søkken, her som det heter Dammenveien bortover, altså industribygget åt Christensen. Og skogbruk og jeg lærte dem trykk, og det er vel ikke Christensen som gjør det, nei. Nei, her har du også Hummeldalen og Gårdebakken, som er gamle stedsnavn i Elverum. Ja, det er gamle gardsbruk. Og Gårdebakken, det er som navnet sier, en plass under gårder. Hummeldalen vet jeg ikke, men den lå altså i bakken her, og har i hvert fall tidlig, før i århundre, vært i Sjøleierplass. Det var for øvrig også Gårdebakken.